Hei, og velkommen til Daniel Simen. Og i dag har Simen bursdag. Nå skal vi inn på rommet og vekke Simen, og vi får filme da. Hallo. Nå våkner jeg og ser på kaka di. Ja, det er kaka si. Hva er det da? Oi! Det er en brødskive med eggerøre. Gratulerer med 14-årsdagen. Takk. Er det gøy å være 14 år, Simon? Ja! Det er dritgøy. Jeg sparte ut kamera. Og jeg har da nå 1800. På kamera koster det 2300. Åh, jeg spiser noe surt opp, skjønner dere. Nå er det ikke lenge siden Daniel hadde bursdag. Nå er det snart julaften. Ja. Men i morgen kommer det dessverre ikke noe sånn videre der jeg skal bakke pepperkaker. Det er fordi vi får ikke til å bake noe sånt, fordi pappa har måtte på sykehus og sånt, så ja, derfor ble ikke det noe. Men det kommer i hvert fall en morsom video for deg, ikke sant? Ja, det blir det. Kommer, han får i hvert fall bli der siden i morgen, så da får vi ikke, ja. Men ja, jeg kan vise dere pengene da. Det er alle pengene mine. Det er sykt mye penger. 1800 kroner er det her. Hvis jeg vil ha, så kan jeg bare sende i posten her da. Men ja, da skal vi vise kaken nå, så da tror jeg vi sier hva da. Mhm, det gjør vi. Gjerne del videoen dine. Gi den en like, kommenter. Har du ikke abonnert på den, Simon? Så kan du gjerne gjøre det når det blir en del av den, så. Ha det!